Hei til alle sammen! Som alle vet så ble det i går offentliggjort at det kommer dyr I The Sims 4 I løpet av høsten. Jeg har faktisk enda ikke sett traileren, så jeg kjenner at jeg egentlig veldig spent. Og ja, det vel egentlig ikke så veldig mye mer å si enn bare snurrfilm. Jeg veldig spent, som sagt. Jeg har ingen tanker på forhånd om den pakka her. Jeg vet jo litt grann, men jeg vet ikke alt for mye. Så jeg spent. Veldig, veldig spent. Vet du hva, jeg må nok rett og slett si det at jeg hadde ikke mye forhåpninger til den traileren her egentlig. Så jeg ble egentlig veldig positivt overrasket over traileren. Jeg leste faktisk ingenting, altså jeg åpnet ikke opp noen artikler eller noen ting I går, fordi jeg ville lage den videoen her sånn at dere fikk se på en måte mine tanker mens jeg så den. I stedet for at jeg da skulle sitte og se på en trailer om og om igjen, og ja, whatever. Men uansett da, så jeg er egentlig veldig glad for at jeg ventet til all hypen på en måte var over, for det var veldig mye I går. Det var over alt. Altså, jeg kunne ikke sjekke Facebook I går, for eksempel, fordi... Det var enten så var det da fra Sim-grupper som jeg med I, eller så var det fra Sims Community, eller Sims Norge, eller den offisielle siden av Sims. Altså, det var så mye. Altså, jeg ga opp å sjekke Facebook til slutt. Så, men I alle fall, jeg spent. Og jeg regner nok med at siden de gir den traileren her 2 måneder før, så det nok en tanke med det. Og at de kanskje da kommer til å vise litt mer etter hvert. Det håper jeg I hvert fall veldig. Men da det egentlig bare igjen å takke for at du så på den videoen her også. Og så ses vi igjen på torsdag. Ha det bra!